Verden er brått blitt enda mer farlig. Og USA har fått enda en storkonflikt å bry seg om. Bør Norge ruste opp raskere hvis amerikanerne vender fokuset enda mer mot Israel og Midtøsten? Og hvor fort ruster vi opp egentlig? Bjørn Arild Gram, forsvarsminister fra Senterpartiet, velkommen. Takk for det. Israel flytter nå store troppestyrker, tanks, annet materiell mot Gaza. Bakkeinvasjon er ventet. Hva slags scenario er det som venter oss da, egentlig? Israel er jo totalt overlegen Hamas militært. Det er det ingen som helst tvil om. Men det er klart, krig i et byområde der det bor mye folk, det er likevel ekstremt krevende for en militær styrke. Det er opplagt at sivilbefolkningen i Gaza nå går en særdeles vanskelig tid i møte. Det kan bli store tap, men også profesjonelle militære styrker i denne type bykrig, nærkamp i et område som opplagt Hamas kjenner godt og har sikkert forberedt seg på å forsvare, det blir også veldig krevende for Israel. Den bakkeinvasjonen vil åpenbart være veldig hastig, planlagt, motivert og utløst av provokasjonen, kan vi si. Betyr det noe for hvor vanskelig eller hvor lurt det egentlig er av Israel å gå inn på den måten? Klart, Israel kjenner jo på en side Gaza-stripen godt. De har jo hatt militær tilstedeværelse der før, og har jo også helt sikkert et planverk for ulike situasjoner som nå kommer til anvendelse. Men det er klart likevel, det angrepet nå på Israel kom jo veldig overraskende på Israel og på verden for øvrig, sånn at raseriet og behovet nå for å svare er veldig stort i Israel, og det er vanskelig for meg å spekulere da hvordan det vil prege det som skal skje, men jeg tror vi må være forberedt på at dette kan bli veldig blodig med store ødeleggelser og tap av liv. Det er det scenarioet du frykter nå? Skal man inn i det her lille byområdet egentlig, som Gaza er, med 2 millioner innbyggere, hvor Hamas helt sikkert har forberedt seg, så er det, som jeg sier, det er krig i sånne områder noe av det mest krevende selv for veldig profesjonelt og godt trente soldater som Israel har. Så det er jo med stor risiko for israelske soldater, i tillegg til konsekvensene for sivilbefolkningen på Gaza. Ine Eriksen Søreide, leder i utenriks- og forsvarskomiteen fra Høyre. Frykter du også at dette kan bli et litt uoversiktlig blodbad, hvis jeg forstår Gram rett? Ja, jeg tror Gram har rett i sin vurdering. Det er jo et par ting til vi skal minnes i samme åndedrag, og det er at Gaza er jo nå full av israelske gisler. De holdes etter alt å dømme i tunnelsystemet, som også inneholder både våpen og ammunisjon. Og i går kom jo meldingene om at Hamas truer med å henrette gisler hvis Israel da enten gjennomfører en bakkeoperasjon eller tar ut ulike mål i Gaza. Og det å gjennomføre en sånn type bakkeoperasjon har selvfølgelig en enorm risiko for soldatene, og ikke minst for den palestinske sivilbefolkningen i Gaza. Men det er også en betydelig risiko for gislene som da israelerne ønsker å frigi. Og frigi en sammenligning. I 2011 så løslot Netanyahu ca. 1027 palestinske fanger, 280 av dem satt på livstid, for å få ut én israelsk soldat som da satt fange på Gaza. Så gisselsituasjoner i seg selv betyr veldig mye i Israel, og jeg er sikker på at de vil forsøke å gjøre alt de kan for å få ut disse gislene, men det er en ekstremt krevende operativ situasjon å få det til i. Hvis vi ser for oss den situasjonen, at dette blir en voldsom bakkeinvasjon, hva gjør det med sikkerhetssituasjonen, altså nær sagt globalt? Ja, det er en veldig krevende situasjon akkurat nå, med konflikter på veldig mange kanter. Og det er jo særlig de regionale aktørene som først og fremst er de som både kan
bidra til å få til våpenhviler og deeskalering, men selvfølgelig også de som kan bidra til å eskalere situasjonen. Det er jo for eksempel ikke, man bør jo ikke tenke at det er helt usannsynlig at Hezbollah for eksempel kommer med nye angrep mot Israel dersom Israel går inn i Gaza. Men det illustrerer også det som nå er mye av USAs dilemma. Det er at de strekkes på ulike fronter, både engasjementet i Ukraina, engasjementet de nå kommer til å få for Israel, og det som jo er det største utenrikspolitiske skiftet i USAs politikk, nemlig forholdet til Kina og hvordan de skal håndtere Kina. Og dette kommer altså på toppen av en ganske krevende politisk situasjon i Washington, og en valgkamp som står for tur med en president som altså da skal håndtere dette i tillegg til alt det innenrikspolitiske. Så dette har dimensjoner som også strekker seg ut over Midtøsten. Og Gram, nå har Søreide kastet opp noen baller, kan du si, om hva som er utfordringene for USA, vår næreste alliert, som blir strukket. Hva betyr det for forsvar og sikkerheten til Norge? Jeg deler de vurderingene som Eriksen Søreide her gir. USA har jo i lang tid vært opptatt av den såkalte byrdefordelingen, at vi i Europa må ta et større ansvar for egen sikkerhet. Nå er det ikke noe tvil om at USA fortsatt er svært tungt engasjert, og med Biden er jo styrka innsatsen overfor NATO og Europa. Så USA er fortsatt tung oppmerksomhet mot Europa, men vi må samtidig være forberedt på å bidra mer selv. Og derfor var det jo på høy tid at vi for eksempel sa at vi måtte nå 2%-målet knyttet til NATO og den byrdefordelingen man har der. Ja, altså, hvis vi ser et bilde på det, så har vi verdens største krigsskip, Gerald Ford, langs norskekysten nylig, nå på vei mot Midtøsten. Viser det at vi kanskje må tenke mer alene? Nei, det har vært og er og vil være fremover betydelig med alliert nærvær og aktivitet i norske områder. Det er på et, jeg vil si, på et høyt nivå historisk sett. Det er noe som vi ønsker velkomment fra Norge, og vi har jo fra regjeringens side lagt vekt på å tilrettelegge enda mer for alliert trening, øving i Norge, tilstedeværelse, ha infrastruktur for alliert mottak og så videre. Det er kjempeviktig, og det jobbes mye med det, og det er stor alliert oppmerksomhet på Norge og nordområdene. Det er et strategisk område for Russland, med sine kapabiliteter på Kolahalvøya, strategiske atomvåpnene og tilknyttet nordflåten, men det er også et viktig område for oss og for NATO. Og nå har jo NATO også laget nye regionale forsvarsplaner. Utviklingen av NATO er jo sånn at det er et økt vekt nå på det kollektive forsvaret, og med nye, mer skreddersydde forsvarsplaner, blant annet da for Nordvest, som vi er en del av. Søreide, altså, du trekker opp scenariet med et strekt USA. Betyr det at Norge må ruste opp raskere? Jeg tror ikke det er noen tvil om at vi har behov for å styrke den norske forsvarsevnen, nettopp fordi det er en ekstremt krevende sikkerhetspolitisk situasjon på vårt eget kontinent. Og en av de tingene som jeg mener bør bekymre ikke bare Norge, men Europa for øvrig og NATO for øvrig, er jo at mens vi nå kanskje stirrer oss litt blinde på at russerne lider store tap når det gjelder konvensjonelle hærstyrker, så er jo fortsatt flystyrkene, altså luftstyrkene og sjøstyrkene, og de nukleære styrkene relativt uberørt av krigen og lite brukt. De kan både brukes i krigen i Ukraina, men de er selvfølgelig også viktige strategiske styrker for Russland. Og de har jo sine hovedbaser og viktigste operasjonsområder nesten rett utenfor vår stuedør. Og det er en strategisk utfordring som jeg opplever at NATO tar veldig alvorlig. Men det gjør også at vår årvåkenhet må skjerpes. Og nettopp den endra sikkerhetspolitiske situasjonen vi har, gjør jo at vi også må tenke nytt og annerledes rundt hvordan vi innretter vårt eget forsvar for fremtiden, og ikke minst forvente en veldig tydelig opptrapping av bevilgningene. Det er jo gjort veldig mye de siste årene. Vi økte forsvarsbudsjettene betydelig da vi satt i regjering, og det er en utvikling som må fortsette, men vi må også tenke på hvordan vi sammen med allierte innretter forsvaret. Det at Sverige og Finland nå kommer med i NATO representerer også en betydelig styrking regionalt for oss.
Gram? Ja, vi må bygge opp vårt eget forsvar. Det er vi i betydelig gang med. Vi har jo tatt ut en fredsgevinst de siste 30 årene når den kalde krigen var over, men nå går forsikringspremien opp igjen. Det har vært for lite og for tynt. Vi er nødt til å bygge opp lagrene, vi er nødt til å få et større, mer robust forsvar og investere i det, og ikke minst satse på folkene i forsvaret, og det har vi nettopp lagt frem et budsjett som skal svare på. Og i det budsjettet så kan vi kalle det, skryter det litt av, å ha 15 milliarder like, ja, riktig nok nominelt, men 15 milliarder ekstra. Mm. Høyre, dere sier 1,5 milliarder. Nesten ingenting. Hvordan klarer du å være så enig? Det er en nominell vekst på 15 milliarder, og den reelle veksten er på 10,9 milliarder. Og det går til særlig to ting. Det ene går til fortsatt tung norsk støtte til Ukraina. Det er selvfølgelig viktig i deres forsvarskamp, men det er også viktig for våres sikkerhet og beredskap at Russland ikke vinner fram med sin aggresjon. Og så går det da til å styrke det norske forsvaret med mange milliarder. Ja, så er det altså, mange milliarder, 1,5, sier dere. Nesten, altså, vi ruster nesten ikke opp med dere. Jeg mener det er en litt uredelig fremstilling av forsvarsbudsjettet å komme med en lekkasje dagen før statsbudsjettet legges frem og si at man styrker forsvaret med 15 milliarder. 7,5 milliarder går til å støtte Ukraina, det er hele Stortinget enige om. Og det er en usedvanlig viktig prioritering. Veldig mye går til valutajustering av store anskaffelser. Det er et prinsipp vi innførte i regjering, og som er veldig viktig for å unngå tap av kjøpekraft. Men hvis du legger inn det som allerede lå som planlagt i den siste langtidsplanen vi la frem, 2,7 milliarder opptrapping, så er det igjen 1,5 milliarder som kommer på toppen av det. Og jeg mener at det er for lite i den situasjonen vi er nå. De store satsingene kommer selvsagt i forbindelse med langtidsplanen, men jeg mener at den måten å framstille forsvarsbudsjettet på ikke er riktig, og jeg synes vel ærlig talt at i den situasjonen vi er nå, så kan man i hvert fall snakke ærlig om hva man legger inn, og så kan man diskutere det i Stortinget på vanlig måte. Så beskyldning om uredelig oppblåsning av forsvarstallet er, Gram? Ja, det er svært uenig, og det er ingen grunnlag for den kritikken. Presentere budsjettet som samme måte som Høyre gjorde for eksempel sitt siste budsjett, da, forsvarsbudsjettet. Men hva er realiteten? Altså, er det kraftig opptrapping i investeringene, eller er det det ikke? Det er både til drift og investeringer. Det er mange milliarder. Det er direkte på forsvarsbudsjettet, det er 4,2 milliarder det øker med fra 23 til 24. Og det går jo til en rekke nye satsinger, ikke minst går det på en av de store ubalansene. Vi har gjeldende langtidsplan som forrige regjering la frem, hvor at det da for eksempel ikke tatt høyde for at vi trenger mye mer folk inn i forsvaret. Vi investerer tungt, det er rett, men vi kan ikke bruke så mye penger på investeringer uten at vi har folk til å operere det her systemet og få operative evne ut av det, og det er undervurdert i den langtidsplanen vi nå setter med. Det tar tid, altså, skjønner jeg. Sørøde, du ser 1,5 milliard, det er deres tall, dere sier det er nesten ingenting. Ok, hva ville dere lagt på bordet? Vi fikk jo da budsjettet på fredag, og vi driver jo nå og jobber med dette budsjettet som alle andre budsjettområdene. Jeg tror at noe av det viktigste man kan gjøre nå er jo å følge opp det både Forsvarskommisjonen, Fagmilitært råd, Totalberedskapskommisjonen og Nasjonal sikkerhetsmyndighet sier, nemlig å styrke den hjemlige forsvarsevnen. Pengene til Ukraina er alle enige om, og de skal vi fortsette å støtte med så mye vi klarer, så lenge vi må. Men jeg tror forståelsen av at vi kan gjøre en del ting nå før det neste langtidsplanen legges fram, som er uavhengig av hvilken innretning man gjør, er den riktige måten å tenke på. Det betyr for eksempel videre personellopptrapping. Det ligger allerede mye i den langtidsplanen vi la fram. Så du mener dette kan gjøres ganske fort nå? Ja, det er ingenting som går fort i disse sammenhengene, men det å begynne å øke både utdanning og personell nå, for eksempel gjøre en del av de tingene som allikevel må skje, for eksempel vedlikehold, reservedeler, få det vi har til å fungere, og se på om man kan forsere noen av de store investeringene som vi vet vi skal ha, som for eksempel luftvern. Ja, bare først må jeg si at beskyldningen om uredelighet, det synes jeg må få kommentere, fordi at vi presenterte dette på samme vis som Høyre for eksempel gjorde sitt siste budsjettforslag for 2022 med nominell og reell vekst. Det samme gjorde vi. Og så bygger vi en viktig bru inn i en ny langtidsplan, nemlig med å satse på folkene. Det er ikke satt av noe mer ressurser til økt utdanningskapasitet i hele langtidsplanen. Det gjør vi nå. Det er av forsvarssjefens fremste militære råd, fagmilitære råd, er nettopp å øke utdanningskapasiteten umiddelbart. Men helt enkelt, Gram, det budsjettet du har lagt frem nå, det mener du er tilstrekkelig i den situasjonen Norge står i nå? Det er et bra forsvarsbudsjett for neste år, som vi fortsatt opptrapper betydelig i årene som kommer.
Poenget her er ikke om man fremstiller det som nominelt eller reelt. Poenget at man baker inn støtten til Ukraina som ikke har noe med styrking av den norske forsvarsevnen å gjøre. Og jeg ser jo frem til de diskusjonene vi skal ha fremover. Takk til Ine Eriksen Søreide, takk til Bjørn Arild Gram, og jeg heter Trond Lydersen.